Hvordan var dette løpet her i forhold til det du gjorde på Lygna for 14 år siden? Det er mye kortere. Så, men det er veldig artig å gå langrenn. Det var utsomt å gå bare 5 kilometer. Og så var det litt løse forhold i dag, og mye bakka, så ja, det får ikke noe gratis i løpet her, precis sånn. Det var godt å være hjemme igjen. Ja, absolutt. Hvordan var løpet i dag? Det var greit. Jeg har slitt litt med pusten de to siste årene, så i dag så føltes det mye bedre, så jeg må bare jobbe med å komme i bedre form. Med to O2-snappere som vanligvis flyr med børse på ryggen ved siden av deg, hvordan var det i forhold til de, synes du? Nei, de var harde i dag. De begge kom susende forbi meg i løpet, men ja, det var bra konkurranse i de to, for å si det sånn. Vi tar i neste gang. Ja, vi får prøve. Eivor, du har hjem til jul du også. Hvordan er det å gå på Beitesalen? Du har jo gått hjem. Jo, absolutt. Det er veldig fint å kunne være litt hjemme i jula og gå noen gode renn for å komme i form. Så det er veldig artig. Du kjenner løypa veldig godt. Hvordan er World Cup-løypa i motsetning til det du går ellers på skiret? Nei, jeg synes løypa på Beitesalen er hard, sånn som vi prater på. Det er mye bakker og tung løype, så det er veldig god økt. Mål for sesongen? Jeg har ikke sånn noen faste mål, for jeg hadde så dårlig sesong i fjor, så målet var bare på en måte å komme litt tilbake og få en god følelse av at det er liksom morsomt å drive med skiskyting da. Så, men nå har det gått veldig bra, så jeg håper å bli topp 5 i Norges Cup totalt, og så hadde det vært morsomt å få gå i Bucup da. Målet ditt? Ja, jeg slenger meg litt på Marit sin. Jeg har vært dårlig sesonger de siste to årene, så da er det egentlig bare å finne igjen mora og bare jobbe med formen og komme i bedre form, sagt men sikkert. Og Eivor, du har som mål? Nei, den store drømmen er jo junior-VM da, som en drømme om, og så er det å svømme på med en endemedalje da, som er det store målet.